We will start with NRK, after that Financial Times, and please use the microphone in the back. Go ahead. Øyvind Nyborg, NRK. Jeg har et spørsmål til Støre. Hva skal til for at også Norge skal trene opp F-16-piloter og eventuelt bidra med F-16-fly, enten til trening eller til direkte kamp I Ukraina? Norge har gjort det klart etter at USA åpnet for spørsmålet om trening av piloter, personell som trenger å kunne betjene og operere fly, at Norge også kan gi bidrag til et slikt samarbeid. Det gjelder de landene I Europa som har lignende erfaringer med kampfly, og det skal vi da kunne bidra til. Det kartlegger vi nå, og det handler da om en treningsmisjon, hvordan man kan støtte ukrainsk personell. Hvordan et eventuelt ukrainsk flyvåpen I fremtiden skal se ut og utrustes, det ikke tatt stilling til per I dag. Thank you. Then Financial Times, then after that, Norway TV2. To Mr. Stoltenberg, do you and other allies need to put more pressure on Turkey over to ensure the admission of Sweden into NATO? I'm in constant contact with the Turkish authorities, and I've of course spoken several times with President Erdogan on this issue, and we have to understand that all allies, also Turkey, actually made a very important decision at the NATO summit in Madrid last year to invite both Finland and Sweden to become members. Finland has already become a full member. I'm confident that also Sweden will become a full member. And in the meantime, we have to recognize also that Sweden is in a much stronger and safer place now, because as soon as they were invited, they got a close relationship with NATO through the invitee status, meaning that Sweden is now integrating into NATO's civilian and military structures, and it's absolutely inconceivable that there will be any threat or attack against Sweden without NATO reacting. And on top of that, of course, with Finland in, it makes also Sweden also ensures that Sweden is coming even closer to NATO. So we are working on this, also with the aim to have a decision by the Vilnius summit. There are no guarantees, but it's absolutely possible to reach a solution and to enable the decision on full membership for Sweden by the Vilnius summit. TV 2 Norge, then AP. Takk for det. Stolt Valsnes. Et spørsmål til, ja, først og fremst Jens Stoltenberg, kanskje begge. Det har jo blitt en diskusjon om organiseringen av NATO I nordområdene. Det ikke logisk at Finland, Norge og etter hvert Sverige legges under den samme kommandostrukturen? Eller finnes det argumenter for å ikke gjøre det som ser ut til å være løsningen nå? Vi har vært opptatt av at dette skal baseres på militært faglige råd. Det uansett nødvendig å styrke den kommandoen som I Norfolk, NATOs kommando der. Og så vil vi legge de militærfaglige rådene til grunn til hvordan dette til slutt løses. Det jeg helt enig I. Det ikke en sånn A og B medlemskap I NATO etter hvilken kommandostruktur du tilhører. Men mitt inntrykk at alle de nordiske landene, alle fem, ønsker å være under samme kommandostruktur, for vi tenker helhetlig, og at der de nordiske landene peker mot Norfolk. Men da gjenstår det, som generalsekretæren sier, en oppbygging av den kommandoen, for den vedtatt, og den under oppbygging, men ikke fullt ut bygget opp. AP, then VG. David Keaton, Associated Press. For several weeks in the build-up to the elections in Turkey, Sweden's accession stalled and hasn't seen progress on the Turkish side. We've seen elections now, but Turkey is not coming to this meeting. Are you concerned that this non-attendance will delay the process? And with only 6 weeks left, what is needed to actually get Sweden to this finish line in Vilnius? What could the United States maybe do to help this process along?
So first of all, I know that many allies, of course, also the United States, are engaged, and they agreed to invite Finland and Sweden, and they also expressed that the time has come to ratify and to finalize the ratification process. The United States, as almost all other allies, have ratified also the accession protocol for Sweden. Then it happens quite often that not all ministers are able to attend all ministerial meetings. And as far as I understand, the reason why the Turkish foreign minister is not in Oslo is that he actually has to be in Ankara in connection with the parliament, which is going to be constituted this week. So I don't think that's any political message. I think it's absolutely normal reasons for not being able to attend. And what can the United States do to try and bring this process along in Turkey? The United States, as all their allies, can, of course, express their view and their assessment that Sweden actually has delivered on what they agreed, especially through this trilateral memorandum that was signed between Finland, Sweden and Turkey, helped facilitated by the negotiations that happened in Madrid at the NATO summit. And therefore, I think it is important to understand that Sweden, as a full member of NATO, is good for the whole alliance, all allies, including Turkey, and that also has been my message. Let me add that. At the same time, Turkey has legitimate security concerns. No other NATO ally has suffered more terrorist attacks than Turkey, and the fact that Finland, Sweden, and also other NATO allies are now working more closely on how to exchange intelligence information and to work together in the fight against terrorism, that's something that is important and where both Finland and Sweden has actually delivered what they promised at the Madrid summit. Thank you. Then VG, and a kind reminder, one question per minute. Erik Røsvik, VG. Hva slags kvaliteter tenker dere at Mette Fredriksen har som kan gjøre henne til en god NATO-sjef, og bør hun bli sjef for NATO når Stoltenberg trekker seg? Så jeg kommer ikke til å gå inn i noen vurderinger av noen mulige kandidater. Jeg har et oppdrag å være generalsekretær i NATO, har alt mitt fokus på det, fordi vi er i en virkelighet med en fullskala krig i Europa, og den fokusen har jeg frem til det kommer en etterfølger. Jeg har ikke noen kommentarer til det spørsmålet. Tete, den Dagbladet. Martin Medrydård, TT News Agency, Stockholm. Swedish Minister of Foreign Affairs, Tobias Billström, has emphasized that he wants the question of Swedish accession to NATO to remain top of the agenda. How do you intend to make sure that the question remains at the top of the agenda, and what is there to discuss at this point, given the absence of the Turkish minister? Well, I mean, speaking for Norway, it is on top of our agenda. It has been since Sweden applied, since Sweden was accepted alongside Finland, fulfilling all the criteria. This is a performance-based accession. You have to fulfill criteria. We agreed in Madrid that Sweden fulfilled the criteria, and we are in close dialogue with Stockholm to support that application all the way. My ambition is still, and Norway will make every effort to have that succeed in Vilnius. I believe 6 weeks is absolutely enough to make that happen, if the will is there. And all member states will be present in Oslo at representative level. So this will obviously be discussion. This is an informal meeting, but at sometimes informal meetings are good opportunities because you can discuss issues in a good setting. So as a member state, as a neighbor, as a close friend of Sweden, we will work with Sweden and with other allies to make that happen. Thank you. Then Dagbladet, then AFP. Spørsmål til både Stoltenberg og Støre. Uavhengig om det angivelige droneangrepet mot Moskva I dag var reelt eller ikke, dere bekymret for hvordan Russland og Putin kan svare på at russisk territorium tilsynelatende blir gjenstand for flere og flere angrep? Det må huske på at dette er en angrepskrig som makthaverne Moskva ansvarlig for mot et selvstendig naboland, mot Ukraina. Ukraina har rett til å forsvare seg. Retten til selvforsvar nedfelt I FN-traktaten. Og vi som NATO-land har rett til å hjelpe, støtte Ukraina
i å håndheve deres rett til selvforsvar. Det er president Putin, makthaverne i Moskva, som startet denne krigen. De kan også avslutte denne krigen. Nei. Jeg slutter meg til det Jens Stoltenberg sier, og så vil jeg i tillegg si at Russland er jo et land hvor vi skal lytte nøye til hva som kommer av uttalelser. Det er ikke frie medier til å følge opp og til å undersøke hva som skjer. Det er ikke alternative nyhetskilder til å vurdere opphavet for den type hendelser. Jeg var sammen med president Zelensky i Helsingfors da noe lignende hadde skjedd. Og jeg mener det er stor troverdighet når han sier at hans jobb er å forsvare Ukraina. Og de må jo nå forsvare seg på natt og dagtid mot innkommende droner, missiler, som rammer sivile bygninger, sykehus, skoler. Det er deres hovedoppgave, og det er det vi støtter dem i. AFP, then Aftenposten. Pierre Day from AFP. You just said that a decision on NATO membership for Sweden was absolutely possible within Vilnius summit in July. You also said that there were no guarantees about that. In Washington, the chair of the House Foreign Affairs Committee, Michael McCall, has said that assurances had been given by both sides in Ankara about a decision and a positive decision on membership. Don't you know anything about those assurances and how confident are you that this will happen by July the 11th? As we don't have any certainty, and of course we speak about sovereign decisions by national parliaments to make the decisions on ratification, my message is that it is within reach. It's possible to have Sweden as a full member by the Vilnius summit, because there is a window now, especially after the Turkish elections, and now with the Turkish parliament being constituted, of course it is possible, and we are working hard for this to happen as soon as possible. Aftenposten, then Sveriges Radio. Vilde Vikan, Aftenposten. Hvordan vil planene for NATOs nye styrkemodell påvirke Norge, og det gjort noen konkrete planer for hva Norge vil bidra med? Ja. Dette er jo arbeid som nå pågår, og hvor Norge deltar aktivt, og jeg har ikke noen kommentar å gi til detaljer i det, men jeg tror det som påvirker den diskusjonen nå, og som Norge og de nordiske forsvarssjefene jobber tett sammen på, det er jo perspektivet med alle fem i NATO. Der gjenstår det å få Sverige formelt inn, men vi har jo allerede nå en horisont hvor vi kan se sammenheng i geografien i nord. Og det mener jeg er en god ting for sikkerhet. Det gir muligheten til å se ulike styrker i sammenheng, måten vi planlegger, måten vi øver. Og av det bildet så kommer jo betydningen av det maritime området for Norge, havdimensjonen. Det er Norge som har kysten. Og da understreker det betydningen av å kunne følge med på hva som skjer på havet, under havet, og det som skjer over havet i de områdene inn mot Nord-Europa. Så for Norge så er jo dette marine sjøforsvarsperspektivet i sammenheng med det som handler om luft en veldig viktig dimensjon i den planleggingen. Sveriges Radio, den NTB. Mr. Secretary General, earlier today you said, and I quote, it is completely unthinkable that NATO would not react if someone would threaten or attack Sweden. You even said that a couple of minutes ago. What did you mean with that more exactly? And the Prime Minister Gahr Støre, how involved are you in person in these discussions with Turkey, Hungary and Sweden, according to the Swedish Member State? So what I mean is exactly what I said, that it is inconceivable that if there was any threat or attack against Sweden, that NATO would not react. That's partly because Sweden already have a very strong status in NATO, because since all allies agreed to invite Sweden, Sweden has integrated more and more closely into our political and military structures. Second, several NATO allies, including the biggest ones, United States, United Kingdom, Germany, France and others, have issued bilateral security assurances to Sweden as part of the accession process.
Then you have Finland as a member, you have Norway, you have in the south, Germany, Poland, Denmark. So this idea that in a way Sweden is left alone is absolutely wrong. Sweden is very close to NATO, integrating into our structures. There are bilateral security assurances, and NATO has increased its presence in the region. So therefore, we will react if there was any type of threat. Let me then add that we don't see any imminent risk for any threat or attack against NATO allies or Sweden. There's a constant risk, of course, for different cyber hybrid attacks, but not high risk for a full-fledged military attack. If I can add to the Secretary General of some of the larger NATO states issuing security messages and guarantees to Sweden, I will also remind that the other Nordic countries did the same thing, Sweden to Sweden, Denmark, Norway, Iceland, upon Sweden's application to both Sweden and Finland. Now Finland is a member, and I think for Finland joining that, you know, Sweden has friendly neighbors on both sides, saying that anything happening to Sweden will not go unnoticed by Nordic neighbors. On the work to have this membership secured, my policy has been to take close contact and advice from the Swedish Prime Minister, Magdalena Andersson, Ulf Kristersson. Sweden is in the lead of these discussions, in the details. They have very able people managing that process in coordination with NATO. And it has been our line not to interfere or create any complications on that road, but to take advice on how we best can support in terms of atmosphere and input into that process. NTB, then lastly TV2 Denmark. Det går til dere begge. Jeg lurer på, hva tenker dere om hyppigheten av angrep inn mot Kyiv som går nå? Har Ukraina våpen nok til å stå imot sånne angrep lenge? Og i hvilken grad dere nå sikre på at Ukraina ikke bruker de våpen som de får mot å angripe russisk territorium? De operasjonelle beslutningene, hvordan de bruker de kapasitetene de har, de våpen de har, må ukrainerne selv ta. Det vanskelige valg, men jeg har fulgt til at de gjør de rette avveiningene og vurderingene. Det andre er at det vi jo ser er at en ting er å levere våpensystemer, men vel så viktig er det å sørge for at det er ammunisjon, reservedeler, vedlikehold for å kunne sørge for at disse systemene fungerer som de skal. Og det er det jo massiv oppmerksomhet på. Norge er også et land som leverer ammunisjon, så Norge leverer avanserte luftvernsystemer, men man blir også til å sørge for at de kan operere. Og de omfattende russiske angrepene mot Kyiv og andre byer viser både brutaliteten i denne krigen, viser hvordan russiske angrep fortsatt rammer sivile mål, men understreker også viktigheten av at vi fortsetter å gi støtte, og det er noe jeg er sikker på at NATOs utenriksminister kommer til å bekrefte i morgen på møtet her i Oslo. Jeg er sikker på at topplederne kommer til å bekrefte når de møtes i Vilnius, og vi ser en støtte i et omfang som knapt noen trodde var mulig for få måneder siden komme fra NATO-land og partnere. Jeg har bare lyst på å si at for Norges del så er jo det viktige i denne sammenhengen det vi har gitt til forsvar mot innkommende missiler. Og jeg synes jo det er taler til anerkjennelse for de som på Kongsberg og andre steder har utviklet teknologi som nå anerkjennes i NATO og internasjonalt å være effektivt forsvar mot den type angrep. Så dette er selvforsvar, og det er det Norge har bidratt til, ikke noe annet. Ja, Stoltenberg, det er en stor diskusjon i Danmark lige nu om hva man kan regne med når man skal nå de 2%. Kan man, som den danske regering ønsker å gjøre, regne med når man gir støtte til Ukraine, våpen til Ukraine, er det så også en del at det regnskap man kan lægge frem for NATO, hvis man skal nå de 2%. Og til den norske statsminister, du var meget kort i din bemærkning om Mette Frederiksen som en mulig kommende NATO-generalsekretær, men kunne det være godt med en dansk tidligere statsminister i givet fald som den kommende NATO-generalsekretær? Det som vi vet, det er at
Det er veldig viktig at Danmark nå trapper opp støtten til Ukraina, og at de har annonsert at de skal øke forsvarsinvesteringene. Det er noe jeg ønsker velkommen. Det er bra, og det er veldig gledelig at den danske regjeringen og Danmark gjør så klart at de skal både øke støtten til Ukraina og øke investeringene i dansk forsvar. Det er detaljerte regler for hvordan man teller i forhold til målsettingen om 2%. Det er regler som er utviklet og forhandlet fram mellom alle NATOs medlemsland. Og der teller også støtte til Ukraina, men ikke all støtte. Det er bestemte typer støtte som teller, og noe som ikke teller. Det viktigste for meg er jo tross alt at det blir mer støtte til Ukraina, og at det blir også økte investeringer i dansk forsvar. Begge deler er velkomne. Og som jeg sier, en del av den ukrainske støtten vil også telle på 2%-målet. Det pågår ikke en diskusjon åpent om spørsmålet som du stiller, og det er gode grunner for det. Nå er generalsekretæren i fullt arbeid med å forberede en toppmøte i Vilnius, og vi har fullt fokus på det. Ellers kunne jeg brukt en lang seanse på å snakke godt om Mette Fredriksen. Hun er en av Europas dyktigste statsministre, en av de jeg kjenner best, og som jeg har nærest kontakt med. Jeg har bare gode ting å si om henne, men diskusjonen om hvordan NATO skal ta valg videre, de tar vi internt i NATO. Thank you. This concludes this press conference. Thank you for coming.